Da ønsker vi velkommen til modul 5, klasseledelse i teknologirike omgivelser. Klasseledelse og elevenes læring. Det er spesielt to ting som trekkes fram for å styrke elevenes læring i klasserommet. Det ene er klasseledelse, det andre er vurderingsarbeid. Det å være en god klasseleder handler om at det er du som er sjefen i klasserommet. Hvis ikke du er sjefen i klasserommet, så er den jobben ledig, og da kan hvem som helst egentlig ta den. Mange lærere sier at den største utfordringen de har i forhold til klasseledelse, det er den naturlige autoriteten. Det å jobbe med klasseledelse må du gjøre enten du jobber analogt eller digitalt. Men vær oppmerksom på at teknologien forsterker dårlig klasseledelse. Har du lite kontroll når du jobber analogt, så vil du få enda mindre kontroll når du jobber digitalt. I denne modulen vil vi derfor gå gjennom noen nøkkelprinsipper for klasseledelse, og det gjelder jo både analog og digital klasseledelse. Det samme gjelder noen metoder for å utøve klasseledelse. Samtidig så ser vi det her at teknologien gir store muligheter til å styrke klasseledelsen gjennom å tilrettelegge både læringsressurser og aktiviteter for elevene, så at de vet hva de skal gjøre og hvordan de kan få hjelp. Du må også vite noe om hvilke spesielle utfordringer som teknologien gir for klasseledelse, og ikke minst bli mer bevisst din egen klasselederstil. Du kan jo tenke over noen av disse spørsmålene om hvor ofte dette skjer i dine timer. Er det sånn at elevene er aktive og engasjerte fordi at du har god fagkunnskap og motiverer dem til å like faget? Er det sånn at det er lite utenomfaglig aktivitet, eller er det sånn at elevene gjør alle mulige andre ting enn å jobbe med faget? Skjønner de hva de har lært og hvorfor de har lært det? Og vet de hvor de skal og hvordan de kommer dit? Spør de hverandre? Et dødt klasserom, det er et rom hvor man lærer lite. Det tror i hvert fall vi. Aktivitet må til, og da må du tåle at støynivået kanskje stiger noe, men du skal fortsatt ha det under kontroll. Det å feile er også en del av læringen, og det er mange elever som sliter med. Og det å integrere en slik tanke vil være veldig nyttig for læringen videre. Hvis det er sånn at du må snakke til noen elever, så sørg for å rydde opp før timen er omme. Det er ikke sikkert det er så mye som skal til. Kanskje det er en liten tommel opp eller et kort spørsmål med «Går det bra?» Da slipper eleven å gå rundt med klump i magen og grue seg for neste time. Og ikke minst, ta elevene på fersken da, når de gjør det bra. Ikke bare heng over de når det er ting som de ikke skal gjøre. Da lærer de seg at det å oppføre seg greit gir gode resultater. Når vi snakker om klasseledertyper, så kan vi kort generalisere det i tre ulike varianter, som jeg har her kalt ordenspolitiet som den første. Det er typisk en lærer som tenker at elevene må bli kontrollert, at hvis man lar en slippe unna, da prøver de andre seg med en gang. Man tror det at respekt og tillit kommer automatisk fordi man er lærer, at man er en autoritet. Man tenker at undervisningen er en kamp jeg må vinne hver dag mot dårlige odds. Fortell elevene hva de skal gjøre, send de av gårde, kanskje uten å vite helt hvor man skal sende de, og true med straff. En slik strategi, det gir dårlige relasjoner. Bare tenk deg selv hvis sjefen din hele tiden skulle henge over skulderen på deg for å ta deg i og gjøre feil, eller gjøre ting du ikke skulle gjøre. Det blir stress, og det er egentlig ikke noen sammenheng mellom det å lære, det å ta noen risikoer, altså for eksempel å si det at dette vet jeg ikke, eller dette kan jeg ikke, og motivasjonen til elevene. Den andre strategien har vi kalt for bestevenn. Dette er lærere som tenker at forhandlinger i klasserommet, det er det som er løsningen. Altså vi må snakke med elevene og pusle litt rundt dem og gi dem omsorg. Tenke det at hvis jeg er snill og grei, da liker elevene meg, og tenker at det å planlegge og tilrettelegge er det som hindrer dårlig oppførsel. Veldig mange foreldre har denne strategien her når de har med ungene i butikken. Da kan det være at de går inn med følgende uttalelse at i dag blir det ikke noe godteri. Men når de kommer inn i butikken og elevene ligger og kaster seg ned på gulvet og roper og skriker, så ender det ofte opp med at man sier at ja, ja, i dag da, men ikke neste gang. Da
Da lærer elevene bare en ting. Det nytter. Og det en strategi som fungerer. Mange lærere i bestevennkategorien kan bli litt emosjonelle. De kan for eksempel si, hvor mange ganger må jeg be dere om å være stille? Litt oppgitt. Eller å spørre, hvorfor gjør du fortsatt dette her? Eller rett og slett gå ut på gangen fordi de ikke orker mer. Det å sette rammer gir trygghet. Ubestemthet, som dette preges av, gir usikkerhet. Og hvem som helst kan egentlig ta styringen i klasserommet, og det er ingen sammenheng her heller mellom læringen, risikotakingen og motivasjonen. Den strategien som vi anbefaler kaller vi for tøff omsorg. Det betyr for eksempel å kunne si nei, og mene nei når det er nødvendig. Det har med disse rammene å gjøre. Det å se at det er alltid flere sider ved eleven enn bare problemene, og det å vite det at det å sette grenser, det er min jobb, og rett og slett bare akseptere at elevene vil prøve å teste dem ut. Det er helt naturlig. En lærer som driver tøff omsorgsstrategien er også klar over at elevene må få oppleve mestring. Mestring er jo en viktig faktor også i forhold til elevenes læring. Det å ha fokus da på hva elevene er gode på, og gi dem de ferdighetene de trenger for å ta bedre valg om egen oppførsel, er en del av denne strategien. Peke ut retningen mot suksess. Det betyr ikke at man ikke skal ha sanksjoner når det er nødvendig, men det skal på en måte være mer unntaket enn regelen. Og ikke minst tenke over at elevene må ta ansvar for sine egne handlinger. De må forstå det at egen oppførsel er et valg man tar. Dette fører til en grensesetting uten at elevene mister ansikt. Læreren er både en leder og en coach, og læring, risikotaking og motivasjon henger sammen. Dette er eksempler på noen indikatorer for klasseledelse, og du kan jo vurdere hva slags nivå du ligger på. Ligger du på nivå 1, føler det at du mangler kontrollen i klasserommet. Eller er du på nivå 4, hvor du er opptatt av å hjelpe elevene videre, at de skal få utvikle seg, og du har kontrollen over det hele. Man må gi dem oppmerksomhet, se dem, og elevene vil respondere med å ha tillit og vise deg respekt. Her er det jo noen andre utsagn som du kan grunne litt over. For eksempel, tenker du det at klasseledelse handler om ferdigheter som er mulig å lære seg, eller tenker du at det er noe medfødt? Tenker du, hva skal jeg undervise i dag? Eller tenker du på, hva skal mine elever ha lært i dag? Er det sånn at du kommer tidlig, låser opp og ønsker elevene velkommen? Eller er det sånn at du kommer i siste liten, går først inn i klasserommet og roper til elevene at de må falle til ro? Dette med rammer, trygge rammer skaper trygghet og forutsigbarhet. Eller er det sånn at tydelige rammer gir deg mer kontroll og mindre slingringsmonn? Det er eksempler på to ulike klasseledertyper. Og hva har du mest fokus på? Er det større saker og hvilke kamper du skal kjempe? Eller slår du ned på alle former for forstyrrelser med en gang, sånn at alle forstår at reglene må følges? I modulen så ser vi på både disse typene, måter å tilnærme seg elevene på for å holde kontroll, vise hvordan du kan tilrettelegge elevenes hverdag i skolen, sånn at du kan utøve en god klasseledelse. Jeg ønsker deg lykke til videre.